Ja, det er jo et riktig utrivelig vær. Ikke de store mengdene riktig nok da, men... Ja, det er drypp. Nei, det er ikke mye kjekt. Men han karen der er jo litt morsom da. Nei, det er litt trist med dette regnværet. Jeg håper dere har bedre vær der dere er. Bli med i den beste diskusjonen og beste chattegruppen på hele internett. Den finner du på LTV sitt eget nettverk. Adressen er utrolig lett. etv.com. Prøv den. etv.com. Norges beste chat.